Well, we must move it along because I want to talk to you about some of the best looking cars on sale today. Rooney! Rolling. Nå er vi til deg. Nå er jo litt... Nå har jo jeg sett litt av deg før. Så har jeg vært det for ganske mange år siden på en snarvisitt også. Det var jo noe helt annet, men... Nå så vi jo de videoene du la ut på Facebook. Nå fenger vi litt interessen, og nå er vi her. Så hvem er du? Og hva holder du på med? Ja, en sånn garasjerotte da. Som ja, garasjegruppe. Liker å drive. Skru litt. Ja. Det er ikke noen sånne store avanserte greier, men... Nei, jeg synes det er ganske avansert det når jeg ser det du holder på med. Jeg vil ikke si at det er noe sånn amatøropplegg akkurat. Nei, men det er... Selvlært, og det er mye fint å lære både på YouTube og servicemanualer og... Ja. Og gode venner i miljøet, så tror du han får til. Det er litt sånn, den store læremesteren nå har blitt YouTube. Det har det. Det har liksom, skal jeg gjøre noe selv, så er det på YouTube først, ja. Og så bare, åja, sånn, ja. Du lærer jo sjelden å tenke selv, men det er jo steg to, å gjøre det. Og ja. Først lære hvordan du gjør det, og så kan du begynne å tenke utenfor boksen etter det. Så. Ja. Alle begynner sted. Prosjektet, det er jo... sønnen din sin, er det... Skal vi se gave til sønnen, eller er det? Han har kjøpt den selv, faktisk. Ja, så bra. Ja da. Denne har han spart deg, og mye konfirmasjonspenger og i det hele tatt. Så denne fant vi på Finn i fjor, vår. Og restet til Åndalsnes og kjørte til Holstigen og Geiranger hjem. Ja. Veldig morsom tur hjem. Så, men vi skjønte jo etter hvert at her må vi nok foreta oss litt både oppussing og generelt vedlikehold for å få den liksom, til dagens sommer. Har det blitt litt sånn koronaprosjekt, eller er det bare vinterprosjekt nå? Nei, vi bestemte oss tidlig for at, det her må vi få tatt nå før den blir 18 år. Den blir 18 til våren. Ja. Så for at han skal få seg en bil, og da er jo... Den dagen han er 18 år, så kan ikke jeg stoppe dette her en hel vinter med den. Da må vi bruke den. Så nå er siste mulighet for å kunne bruke vinteren til å puste opp skikkelig, og det har vi valgt å gjøre nå. Så til våren igjen, så er den forhåpentligvis klar, og da har den en bil som man kan ha i mange år uten at det er forhåpentligvis alt for mye med den. Du er dreven, du er disiplinert, og du klarer å gjennomføre. Jeg koser meg med det. Ja. Det er så helt noe annet enn det jeg driver med til daglig. Så, ja. Så det å koble, eller komme her og koble av med å skru litt og holde på, det er helt nylig. Det er i hvert fall litt mer enn en helt standard fokus. Ja. Og med å på en måte, det, han ble preget og ikke har fått gjort noe i det hele tatt på en stund. Mm. Og jeg synes jo det er fint at det er ordentlig og på stell. Jeg liker at det er helt på stell. Og jeg tipper at det blir meg som skrur på dette i året fremover uansett, så vi gjør en ordentlig jobb nå, så kanskje det tar en stund før det blir noe nytt. Men er du litt petimeter, eller? Jeg har jo sett liksom andre bilene du har hatt, det er ganske strøkent. Jeg liker at det er på stell, ja. Jeg gjør det. Ja da. Men er det sandblåses, lakkeres inn med motor og så på vind, eller er det... Ja, sandblåse. Nå skal vi snart, som sagt, av med så mye som mulig. Bremserør og sånn, og så får jeg lagt den på en henger, kjørt den bort til sandblåsning. Og da skal jeg få sandblåse alt hjulbuer under overalt. Og så blir det å grunne og lakkere. Og så blir det en rustbeskyttelse på toppen. Og så begynner det å montere igjen. Og da blir det blir å montere veldig mye nye deler da. Alt av oppheng, kubler, foringer og alt blir helt nytt. Lagret. Men merker du nå på en måte at bilen har gått så langt, ja. At det er det slitt? Ja, det... kjenner at det er liksom... Ja. Ja, er det noe som du på en måte må ha noe spesielt verktøy til å gjøre, eller får du til... Ja, det var en... Altså, det å skru ut motoren, det tok ganske raskt. Det var ikke så lang... Det var ganske enkelt å gjøre, egentlig. Men det var én ting som var veldig knølete, og det var
Det var den ene bensin, altså ikke retorrøret, men tilførselrøret inn på motoren. Det var helt, det måtte være spesielt verktøy, selvsagt. Ja. Akkurat den ene tingen. Ja, det jo litt typisk da. Ja. Skal du gjøre noe med lakken, eller det skjer jo, jeg så godt det var en liten bit bakpå, men ellers ja. Så skjer jo lakken veldig fin ut. Det her flassa litt grann. Så den var litt, litt nøye med høytingsbrugeren en dag, så den var helt innpå, da plasset den. Ja. Det skal vi fikse ganske enkelt, og så skal vi få rette opp et par bolker som bak der. Men gjør du det selv, eller tar du...? Den, lakker, den klarlakken, den tar vi selv. Ja. Det ikke sikkert vi får til de bolkene her, vi skal prøve litt. Vi har noe verktøy som gjør at vi kan dra ut sånne små bolker, så vi skal prøve litt. Ja, går det fra innsida med sånn spesial...? Ja, jeg tror vi kjente litt på innsida, så... og det verktøy, det sånn du limer på sånne... Åja, sånn, sånn, ja. Ja. Drar ut. Så jeg har gjort det med hel par ganger før. Ja, det går vel med alle bulkene, men når det blir sånn hakk, da, det kanskje litt... Ja, det, så lenge det spisskant, så det litt verre. Ja. Men det par tusen kroner, så tar de det på spisskaks. Så i verste fall, da. Ikke... Så bilen blir perfekt, da? Nei, den blinker ikke det, for det mye som jeg gjenstår, sånn sett, da. I mine øyne så blir den perfekt, men ikke i dine. Nei, da, men det er klart en bil som har gått 320 000, så blir den veldig god stand, da. Det kan man si. Men det er klart han har jo... Det er mange, mange andre ting som du merker det på. Tror du det blir rånerstil, da, eller blir det... Han er ikke helt typen. Nei, ikke det. Nei, han sitter mye mellom dataen, og nå for sin kjæreste, så... Ja. Han er ikke den typen som henger i byen, og... Nei. Han er ikke den. Så hvis jeg kan antyde noe, så blir det til og fra bil. Ja. Jeg tror ikke han kommer til å bruke den til å henge på brua. Eller det er bra, det er bra det da. Fornuftig. Ja, altså, både og. Det er jo masse fordel med å være sosialt på, andre, eller på mange ja. Måter. Men det er vel litt sånn oppe i dalen her nå, så er det vel kanskje en Volvo, Mercedes og litt sånne som er typiske rånerbiler. De som med lastebilturbo og veldig rart å sette inn. En rånebil i dag er nok ikke det samme som da vi var i den modellen. Da var Amazon og 240 og... Det er det som er ferdig han. Ja, de skal samles og lakkes. Ja. Men om det blir hvite, det er ikke sikkert. Jeg har litt lyst til å vurdere koppskåren og sånn. Jeg skal foreslå det for Elias, det er fast svelger, men... Det er jo veldig mange som vil ha de hvite rellig ferdig. Ja, det er veldig pent når det er rent. Ja. Men det stilles krav til at du er litt renslig, og liker å vaske og sånt, og det, derfor må vi bare høre med han, om han er der. Du sa det var litt rust bakker, vet du? Ja, det er mye rust under. Det skjer nesten ingenting da, men... Olva, det er veldig mye. Du ser, det er ganske fælt også. Det er virkelig på tide å gjøre med det. Ja, altså... Nei, for skal få samles og alt under her. Det skjer det begynner å bli akkurat i hålet der, ja. Ja. Så jeg er ikke helt bestemt for hva jeg skal bruke da, til grunning, om det blir vanlig tokomponent epoxy, eller om det blir... Det er noen som sverger til, noen som heter Singa. Det er... Jeg har ikke helt bestemt meg. Det er noen slags zinkbasert middel, ja. Som du sprayer på, så er det... De som skryter av det, de mener da at... Det vil holde resten av bilens levetid, liksom, så... Ja, og takk deg for at du fikk lov til å komme hit, da. Jo, det var bare greit. Jeg tenker jo at det blir kult da, hvis vi får lov til å komme tilbake til våren, og se bilen ferdig og få høre inn, og... Ja, bare...